nesten ta han i å være litt uinteressert under starten av dette vitnets forklaring. Det var nok mer blikket hans som så sånn ut. Men han viker ingen følelser eller ingen tegn til noen ting, slik han heller ikke har gjort under de andre vitneprovene. Og i resten av salen så har det altså blitt beskrevet her på tekstreferatet som at flere har tørket tårer. Hva slags folk er det som har hatt sete i sal 250 i dag? Ja, det sitter veldig mange berørte i retten, overlevende fra regjeringskvartalet. Det sitter mange overlevende der som ikke skal vitne i saken, men som likevel ønsker å møte i retten, og det har de selvsagt full adgang til. Så det er flere benkerader med overlevende og deres pårørende. Det sitter også etterlatte, grupper av etterlatte med deres bistandsadvokater. Og det er klart at også på dem gjør det sterkt inntrykk å høre denne kvinnen fortelle. Et av de sterkeste punktene var når hun fortalte om kollegaen, Hanne Marie Aarvik Endresen, som altså omkom i eksplosjonen. Denne kvinnen fortalte det lille hun husket fra 22. juli, var at hun var på jobb i resepsjonen sammen med Hanne Marie i regjeringskvartalet. Etterpå, som vi har hørt tidligere fra Breivik, så mener han altså på et vis at alle som har tatt jobb i departementene er legitime mål for hans aksjon, og det må vel være tungt å høre for de som i denne sammenhengen for eksempel da representerer en sommervikar i resepsjonen i Justisdepartementet. Ja, det viser jo brutaliteten i hans forklaring. Denne kvinnen var ikke til stede da Breivik selv forklarte seg, men det er klart for henne, for alle de overlevende her, og jo lenger vekk fra det politiske du kommer. Hun satt altså som sommervikar i resepsjonen i Høyblokka, der du tar imot gjester, sjekker de inn. Vi journalister har vært der mange ganger, levert adgangskortene våre og fått adgangskort inn til regjeringsblokka. Så hun har i alle fall ikke noe med det politiske å gjøre når du sitter der, og derfor så oppleves det kanskje enda mer meningsløst å bli rammet av dette. Og høre Breiviks forklaringer om det. Takk skal du ha, Olav Rønneberg, som fortsetter å følge med, og det kan dere også gjøre på skjermen her. Nå skal vi opp til kollega Cecilie Roang Bostad igjen. Hun har, som dere nå sikkert har fått med dere, ofte gjester, interessante innfallsvinkler til det som skjer oppe fra sitt studio, og i dag har du med deg en som har skrevet en veldig viktig bok om 22. juli, Cecilie. Ja, Jarle, jeg sitter her sammen med forfatter og også nå TV2-kommentator Kjetil Stormark. Du har skrevet boken Da terroren rammet Norge. Jeg lurer på om vi skal ta og høre litt først kort hva slags bok det er. Det er en bok som egentlig har forstått for flere forskjellige kontekster, egentlig. Først og fremst er det en bok om hvordan 120 forskjellige, eller mer enn 120 forskjellige personer opplever dette dramaet, denne dagen når terroren rammer Norge, 22. juli, men på ulike nivåer, alt fra kretsen rundt statsministeren ned til de som kjemper for livet, både i regjeringskvartalet og på Utøya. Men det er en forskjellig kontekst, og man kan lese boka som en historie om de dramatiske hendelsene, hvordan de arter seg på det personlige plan, for de som deltar, de som prøver å redde liv, de som på en måte blir berørt av dette på ulike vis. Men det kan også leses som en bok, og for meg har det også vært viktig å skrive en bok om hvordan Beredskaps-Norge greide å håndtere den ekstreme påkjenningen som 22. juli var. Ja, for i ettertid så har du gått ut og vært ganske kritisk til både beredskapen og politiet. Hva er det du mener ikke fungerte? Jeg har lyst til å si først at det er viktig for meg å få fram at det er veldig mange på bakkeplan, fotsoldater, for å bruke det uttrykket, som, og da mener jeg helt andre ting enn det tiltalte selv refererer til dette ordet som, politifolk i regjeringskvartalet og i andre deler av Norge, i Nordre Buskerud, i operasjonen rundt Utøya, som gjør en helt vanvittig innsats, en fantastisk jobb for å redde liv. Men samtidig så ser vi konturene av bortimot en strukturell kollaps i forhold til at det norske krisehåndteringsapparatet er ikke i stand til å håndtere det som skjer. Og internasjonalt så snakker man jo om Norge som et eksempel på en nasjon som ikke maktet å beskytte sine innbyggere. For det tar mer enn tre timer fra Breivik detonerer bomben i regjeringskvartalet til man makter å pågripe han på Utøya. Og det er lang tid. Hva med dette med forberedt på terror? Du snakker om en strukturell kollaps. Det inntreffer jo når da bomben eksploderer og terroren er et faktum. Men hva med i forkant? Har vi vært gode nok på det?
Det er jo en naivitet som om man er opptatt av internasjonalt, av at Grubbegata, som leder inn til det kanskje det aller viktigste terrormålet i Norge, statsministerens kontor og regjeringskvartalet, ikke har vært stengt av det hele tatt, hvor terroristen kunne kjøre bombebilen sin helt inntil inngangspartiet og la den stå der i flere minutter før bare da bomba gikk av. Det har jo vært en diskusjon frem og tilbake som aldri har blitt, hvor man aldri har konkludert fra 2006 og frem til bomba gikk av, hvor man har ment at Grubbegata skulle stenges av, men hvor man har vært rammet av en slags beslutningsmessig impotens, hvor man da ikke har greid å føre det til en endelig konklusjon og få gjennomført de tiltakene man utifra trusselvurderinger mente var nødvendige. Og det er forstått en del av den uskylden som Norge hadde før 22. juli, som neppe kommer tilbake igjen, rett og slett fordi at de som jobber i regjeringskvartalet aldri vil akseptere det. I arbeidet med boken så intervjuet du og de du fikk med deg på laget over 120 mennesker i alt da fra pårørende til de som selv ble beskutt, ambulansepersonell, politi og så videre. Hvor var det vanskeligst å få ut informasjon? Politiet. Og det sier uten å blunke. Altså politiet, fordi at de var motstrebende på ledernivå til å gi informasjon. Justisdepartementet var også krevende, men fordi at det var mer fordi at departementet var nede på telling på det menneskelige plan. Altså de var sleit veldig lenge med å greie å gjøre helt elementære ting, hvilket er også naturlig, fordi at de var de som ble hardest rammet av bomba i regjeringskvartalet. Men i politiet så er det riktig å si, jeg mener det dekkende å si, at elementer i politiet på ledernivå har aktivt motarbeidet at saken skal bli opplyst. Det gjelder mediene, men det gjelder også faktisk den granskingen som foregår, både i evalueringssammenheng, internt i politiet, og det gjelder også i forhold til 22. juli-kommisjonens arbeid. Og det håper jeg at kommisjonen har på en måte tatt ad notam av, slik at de er tøffe nok, direkte nok, i forhold til å få ut opplysninger om hvordan denne saken faktisk ble håndtert. Fordi det er viktig å stille ganske tøffe spørsmål, og det er viktig og ikke bare forholde seg til ledelsens versjon. Den offisielle versjonen fra hver etat er ikke god nok. Her må du inn på ledernivå, mellomledernivå og på grasrotnivå i hver organisasjon for å få helt ærlige avsjekker. Vil du gå så langsomt til å si at dette her handler om at folk beskytter hverandre og sine egne stillinger? I politiet for eksempel? Ja, det er så banalt enkelt som at det er en god del mennesker i politiet som frykter for jobbene sine. Fordi at dette handler ikke bare om eventuelle feilvurderinger som kan ha blitt gjort, som jeg føler at det blir litt feil å sette fokus på, at du skal bebreide enkeltpersoner for ting som ikke var optimalt håndtert 22. juli. Men her er det da i helikopternivå, som på en måte politiets fellesforbund er opptatt av, så handler det på sånn i ekstrem grad om rammebevilgninger, de rammene som politikerne har gitt, og som Stortinget og regjeringen har gitt. Men det kan også handle om hvordan man har brukt de rammene og de midlene man hadde i politiet, i forhold til hvordan man har disponert i forhold til ulike alternative oppgaver. Og en ting som man har reagert veldig mye på er jo at politihelikopteret var satt på bakken i juli av økonomiske årsaker, og det kan man selvfølgelig sikkert begrunne sånn isolert sett på en fornuftig måte, men samtidig så var det en fatal ting at hverken det eller helikopterne til forsvaret var tilgjengelig fort nok. I arbeidet med boken så har vel hovedjobben vært å snakke med pårørende og berørte av selve både bomben og skuddene på Utøya. Hvordan gikk du til verks i forhold til å nærme deg? Det var jo ganske umiddelbart etter 22. juli at du satte i gang dette arbeidet. Vi ventet litt, faktisk. Vi var ikke første bølge. Det var viktig for meg å måtte ikke være blant de aller første som nærmer meg. En del av de som hadde vært tettest på begivenhetene, de ventet vi faktisk litt med. Vi begynte litt i ytterkanten først, i forbindelse med arbeidet med boka. Først gjorde vi research basert fra åpne kilder, systematiserte de opplysningene, og så begynte vi med for så vidt folk fra nødetatene, folk som er mer trygge i rollene sine, selv om de også har vært utsatt for voldsomme påkjenninger, så er de mer erfarne i
kontaktene med mediene og med journalister og gjorde en del intervjuer med de. Jeg begynte også i en helt annen ende. Jeg begynte med regjeringskvartalet først, mens alle var opptatt av Utøya, så følte jeg meg ganske alene om å researche det som skjedde i regjeringskvartalet.